Nå som vi har gått fra dataen, er det ikke noe internett kan gjøre for å stoppe oss. Hei, internett har hackt seg på trafikksystemet og prøver å kverke oss. Kom igjen, vi løper! Hei, pappa. Vet du hva? Jeg synes vi skal unngå dette og spare oss for bryet. Har du slått deg at du gjør kanskje noe som ikke er helt rett? Aldri bryt reglene. Abob! Gumball! Gumball, er du klar over hvor farlig det var? Hvis du ikke respekterer reglene, hvordan skal bilene da kjøre trygt? Trafikkreglene handler om tillit, og du kan ikke forvente å få tillit hvis du ikke har tillit. Skjønner du hva jeg mener? Sånn, det var ikke så vanskelig. Bare glem det, vi går. Gumball og Darwin Watterson etterlyses av svindelunderslag for å praktisere medisin uten lisens. Ok! Hei, kom tilbake hit! Vent! Stopp! Jeg sa stopp! Filleren, jeg er så ute av form her. Ok, nå er vi ikke langt unna. Det er rett rundt hjørnet. Hva var den lyden? Jeg vet ikke. Jeg hører ikke på grunn av den elektriske lyden. Der! Hva skal vi gjøre? Jeg vet ikke. Det er umulig å rømme fra internett. Teknologien er overalt. Bortsett fra i parken. Ja, jeg burde ha tenkt på det før. Jeg kan være slem mot hvem som helst fordi jeg gjemmer meg bak en skjerm. Trygg og god hjemme. Hvem slapp dere inn? Mora di! Mamma, slapp du fiender til den hemmelige basen min? Du vet veldig godt at jeg ikke har noen venner. Wow, internett er mye mindre imponerende i virkeligheten enn hva jeg hadde forventet. Ok, da slett videoen min nå, ellers logger vi deg av. Hæ? Jeg kan ikke det. Det er ikke noe som kan slettes fra internett. Du har 5 sekunder på deg. 1. Skjønner du det ikke? Tenk på alt verden ville miste. 2. Tenk på utdannelsesmulighetene. 3. Tenk på ytringsfriheten. Bortsett fra 2/3 av verden som ikke har den. 4. Tenk på kattene. 5. Vent, Gumball. Han er rett. Tenk på det. Hei! Går det bra? Dere har stått og sett i taket de siste 15 minuttene. Du er så vakker! Mener du det? Du må aldri forandre! Du er skapt for å være fri! Fysisk kontakt! Prøv om du kan ta ansvar for handlingene dine nå og da. Aldri! Og prøv å le med folk i stedet for å le av dem. Ja, i dine villeste drømmer. Prøv å huske at andre folk har hjerter de også. Kom dere unna! Det er internett dere snakker til! Mjæ!